skolen og gjøre det til en fabrikk. Og elevene skal styre maskiner, og kanskje til og med skal steke noen elever. Vi slipper aldri unna med dette. Og dere kan aldri stoppe meg. Hjelp! Hjelp! Hallo! Hjelp! Hjelp oss! Hjelp oss! Vi er stengt inne! Nå, rektor, skal du ta og kalle inn hele skolen til et møte i storsalen. Alle elever møter i storsalen nå. Med en gang. Si wow. Wow. Alt går etter planen min. All kultur. For vi har noe spennende å fortelle dere. Ikke sant, rektor? Ja. Ja, ja. For vi skal nemlig gjøre kulturskolen om til en fabrikk. Ja. Er ikke det fantastisk? Ja! Alle instrumenter på hele kulturskolen skal bli... Hysj! Ty stille! Hjelp oss! Hjelp oss! Vi er stengt inne! Vi kommer oss ikke ut. Og nå kommer vi til å forhekse hele kulturskolen. Eller... Yeah!
Våkn opp! Våkn opp! Våkn opp! Vi har en plan! Kom ned! Finn instrumentene deres! Kom nå! Nå er det slutt på Kulturskolen.